Hei alle sammen, mitt navn Maria Amdam, og jeg jobber som litteraturformidler og i programavdelingen her på Bergen Offentlig Bibliotek. Veldig kjekt at akkurat du ser på. I dag skal jeg nemlig snakke om Christiania-bohemen og Oda Krog. Christiania-bohemen, det liksom... Jeg har alltid latt meg fascinere av denne gruppen, og kanskje mest av alt fordi at den veldig mytomspunnet. Den full av anekdoter og sterke karakterer. Og vi tenker gjerne på erotikk og absint og syfilis og fri kjærlighet, og den fremstår jo veldig mystisk og spennende, denne perioden som da på slutten av 1800-tallet. Og det kanskje derfor vi gjerne vender tilbake til denne perioden, nettopp det at den veldig romantisert, og ikke minst erotisert. Og det jeg skal snakke om først og fremst da Christiania-bohemen som et politisk prosjekt, og se på om de egentlig var så politiske. Og så skal jeg snakke om Oda Krog, som den mest interessante kvinneskikkelsen fra denne gruppen. For å finne opprinnelsen til Christiania-bohemen, så må vi til midten av 1800-tallet, og vi skal først og fremst til Camilla Collett. Hun kjempet jo for kvinnefrigjøringen før det ble en organisert kvinnesakskamp. Og hun mente da at menn og kvinner var ulike, men de var likeverdige og åndelige partnere. Og hvorfor var det egentlig sånn at kvinner skulle være jomfruer frem til bryllupsnatten, mens menn kunne hive seg rundt fra bordell til bordell? Dette temaet også gjennomgående i Amalie Skram sine ekteskapsromaner. Nettopp det at kvinnene stiller så uforberedt til ekteskapene, og har et veldig, de har ikke noe forhold til hva seksualitet er, mens mennene de har gjerne hatt masse kvinnehistorier, og ikke minst masse seksualpartnere før selve ekteskapet blir inngått. Og her det jo en tydelig ujevnhet. Dette var også et viktig tema i et av Bjørnsons sine stykker, som heter En hanske. Det tar nettopp opp dette her med at kvinnen blir... Stykket her handler om da to som skal gifte seg, og hun har fått vite at mannen hennes ikke har hatt noen før henne, og er så lykkelig over å liksom kunne inngå et sånt jevnbyrdig ekteskap, men så oppdager hun da at det har han da altså ikke, og hun bryter da dette ekteskapet. For hun ønsker da at de skal stille på likt grunnlag. Dette stykket var med på å sette i gang nettopp denne debatten rundt seksualmoral og forventningen til ekteskapet, og gikk gjerne da under navnet hanskemoral på grunn av nettopp dette stykket. Og vi ser jo det at det var en veldig sterk ulikhet mellom kjønnene. Et annet poeng nettopp med ekteskapene var jo det at prostitusjon florerte i byene, særlig i Christiania. Og rundt 1880, som var en by med, ja, i Oslo rundt 1880, så var det ca. 100 000 innbyggere. Og tallforskeren meg, 700 prostituerte, og det er ganske et høyt tall. I tillegg så var det også veldig mange hemmelige prostituerte som da ikke var registrert. Og man kan si det at prostitusjon fungerte jo da som et slags sånn nødvendig onde. Det var ikke sjelden at kvinner som jobbet i fabrikker og som syersker gjerne endte opp som prostituerte, og de kunne gjerne tjene en hel årslønn på noen uker i arbeid som prostituert. Og det sies at heller ikke eksamensfester for eksempel, det kunne gjerne foregå på et bordell på slutten av 1800-tallet. Og poenget var at selve bordellene ble sett på som et sånt vern for konen i ekteskapet. Det var nemlig sett på som sunt at mennene måtte jo leve fra seg, og rett og slett ha seg med kvinner for å opprettholde et sunt liv. Men dette gjaldt jo da ikke konene, så det var rett og slett helt greit at mennene gikk til prostituerte, mens kvinnene de skulle ikke ha noe med denne her seksualiteten å gjøre. Den gifte kvinnen hun ble sett på som ærbar, aseksuell og uten begjær. Og selv i ekteskapet så ble det liksom sett ned på at kvinnen selv tok initiativ til sex. Så dette her var jo en sånn dette forholdet til kvinner og menn og seksualitet var jo, altså dette gjennomsyret jo samfunnet på slutten av 1800-tallet, og nettopp denne tanken om hva kjønnene skulle
stå for og hvor ulike de liksom fremstod, det var da en viktig debatt for slutten av 1800-tallet. Og vi kan si at her kommer faktisk Kristiania-bohemen på banen. Og på det første bildet her så ser vi Hans Jæger, malt av Edvard Munch. Han var en ung filosofistudent, for han var ikke filosofi et fag, men et spørsmål om å overleve. Det var enten metafysikk eller selvmord. Han jobbet som stenograf for Johan Sverdrup på Stortinget, og man kan jo si at man etter mange år i en stortingssal så opplevde han jo sin politisk oppvåkning her da. Og i 1881 så deltar han i en debatt i arbeidersamfunnet om prostitusjon. Han mente at disse sosiale ulikhetene og fornuftsekteskapet som jeg nevnte i sted, dette hindret den frie kjærligheten og holdt nettopp prostitusjonen i gang. Og om staten skulle beholde bordellene sine, så måtte de sørge for høyere aktelse for prostituerte. De bidro jo tross alt godt til samfunnet på sitt vis, og sørge for at de fikk tryggere og mer hygieniske forhold. For syfilis for eksempel florerte jo. Hans Jæger selv hadde denne sykdommen. Og han mente da at man skulle søke en fri kjærlighet uavhengig av sosiale klasser, og ønsket da å oppheve dette fornuftsekteskapet, som gjerne var basert på økonomi. Problemet med Hans Jæger var at han plumpet litt ut med litt uheldigheter i dette møtet, og han sa det at for eksempel, ja, i stedet for å ha bare ett ekteskap, så kunne jo en mann ha minst 20 flotte forhold i løpet av livet sitt. Og som hvis du liksom skulle fortsette med dette her ekteskapsgreiene, så ble du da snytt for 19 tjuendedeler av et godt liv. Så mange opplevde jo liksom Jæger sine tanker som litt ekle og drøye, og selv om på en måte hovedpoenget hans var godt, så var det mange som rett og slett syntes han var en ekling. Bjørn, som selv hadde vært aktiv i denne debatten, kalte han rett og slett en tosk. Neste bilde vi ser her, det er et bilde av Per Krog, faktisk sønn av Oda og Christian Krog, så jeg kommer tilbake til etterpå. Her ser vi da Kristiania-bohemen på Grand Café i Oslo. Og det kan sikkert kjenne igjen mange karakterer her. Men altså, til tross for at Jæger møtte veldig mye borgerlig forakt for disse uttalelsene sine, så fant han sine støttespillere. Og denne bohembevegelsen var et faktum. Det var en subkultur, det var en liten gruppe mennesker, ikke mer enn 20-30 stykker, og i den innerste kretsen så finner vi da blant annet da Christian Krog, Oda Lasson, senere Krog, og Gunnar Heiberg for eksempel, som skulle bli teatersjef på DNS senere. Og litt på utsiden så finner vi også Edvard Munch og Arne Garborg og en del andre folk. Og de fleste var studenter og akademikere og kunstnere, og gjerne fra det øvre sosiale skiktet. Samlingsstedet deres var da altså Grand Café. Men på denne tiden var det et ganske sånn tarvelig lokale faktisk. Ikke like classy som det er i dag. Og der satt de og drakk og diskuterte. Det var vist sånn at hvis du satt deg ned i en av stolene, så liksom steg den røyksky opp av støv. Så jeg tror, før de pusset opp, så var det ganske stusselig der. Neste bilde vi ser her, det heter Bohemer av Christian Krog. Og her ser vi også en gruppe bohemer som sitter hjemme og diskuterer og drikker. De ønsket altså å bryte med det borgerlige og konservative, og de ønsket også å bryte med sine foreldre og ikke være økonomisk avhengig av dem. De kjempet også for fri kjærlighet og seksualitet, og de var også imot monogamiet og fornuftsekteskapet. Og vi ser mest av alt at de dyrket denne her individuelle friheten, altså friheten til å ta sine egne valg over sitt eget liv. Og det var for eksempel ikke liksom sett på som noe veldig positivt at man skulle ha noe stor karriere eller noe sånt. De ønsket da også å videreføre naturalismen. De ønsket å vise fram gjennom kunsten det skitne og det ærlige og stygge og sånn som menneskeheten faktisk var. Og vise hvordan arv og miljø gjerne ødelegger oss og ikke minst påvirker oss. De mente da at kunsten
kunne forandre samfunnet nettopp ved å vise fram samfunnets skyggesider, vise fram disse ulikhetene, sånn at man kunne da jobbe for å forandre dem. Her ser vi jo et kjent bilde, Kampen for tilværelsen av Christian Krohg. Dette er også nettopp et kjent naturalistisk verk, og viser nettopp fram denne fattigdommen og elendigheten og den daglige kampen for å overleve. Og selv om Hans Jæger gjerne står igjen som den store idealisten i denne gruppen, så ser vi det at det er Christian Krohg som står sterkest igjen som kunstner fra denne perioden. Og han arbeidet ganske systematisk med å radikalisere kunsten, og alle hans malerier, og ikke minst Albertine, dette bildet vi ser her, Albertine i politilegens venteværelse, står veldig sterkt igjen fra denne perioden. Og i tillegg til dette maleriet så skrev han også den lille romanen Albertine, som handler om en syerske som kommer til byen, men da dessverre ender opp som prostituert, som er en ganske trist fortelling. Og denne boken skapte jo stor oppstandelse, og det ble beslaglagt og forbudt, og hele oppstyret rundt denne romanen var nettopp med på å avskaffe den offentlige prostitusjonen i 1887. Men selv om den ble avskaffet sånn, så var den jo selvfølgelig ikke avskaffet på ordentlig. Det fortsatte jo som det hadde gjort før. Neste bilde her er litt morsomt. Det er disse bohembudene. Mange har kanskje tolket de litt vel bokstavelig. Det er voldsomme greier. Man skal alltid gjøre skandal i Christiania teater, og du skal ta livet av deg. Det er ganske harde kår. Men dette, anekdoten sier at dette er visst laget som en parodi på Hans Jæger. Oda Krohg og Christian Krohg hadde nemlig en eller annen krangel med han, og lagde dette her som en litt sånn tullete straff. Han var jo kjent nettopp da som en stor idealist, men mest av alt veldig alvorlig, og kjent som en dyster mann. Og han hadde visst veldig liten humoristisk sans, og det sier selv at vennen hans aldri så han smile. Noe som ser veldig spesielt ut. Men en av disse tankene og et av disse budene heter jo at du skal skrive ditt eget liv. Og en av Jægers naturalistiske tanker var nettopp det at for å få frem alle disse skyggesidene og alle de mørke og forferdelige historiene, så skulle hvert eneste menneske skrive en roman om sitt liv. Og kun da ville vi få total oversikt over den norske befolkning, eller verdens befolkning, og først da kunne vi virkelig ta tak i problemene og sørge for at ting ble forbedret. Og dette var jo et ganske ambisiøst prosjekt. Men vi ser jo det at denne Christiania-bohemen, denne gjengen, de er veldig romantiserte. Og grunnen til det er nok mest av alt at det er veldig mye myter rundt disse karakterene, og de fremstår også som ganske sterke, og det virker liksom i det hele tatt som en litt sånn spennende og deilig og mystisk periode. Så folk er jo fortsatt, vi liker å gå tilbake til denne historien, og jeg husker jo selv som elev på videregående, så var det jo liksom noe helt magisk å få lov til å sitte og lese om de i en norsk time midt i Bergen sentrum. Det føltes veldig eksotisk. Men så kan man jo se sånn, hvor politisk var denne gruppen egentlig. De hadde veldig sterke tanker om at de skulle forandre samfunnet og kjempe på de svake side og alt dette her. Men for eksempel, da, som, altså de ønsket jo veldig sterkt at, å jobbe mot denne dobbeltmoralen i ekteskap og fornuftsekteskapet, men altså, de benyttet seg jo selv av prostituerte. Det ble liksom ikke sett på som positivt å ha en jobb, det var liksom litt sånn stusselig. Så mange levde rett og slett på kredit og på familiene sine, tross for dette veldig sterke ønsket om at man skulle bryte med alle og leve på sin egen måte og være fri, ikke sant? Men så var det mange av de som rett og slett fikk penger i lommen av foreldrene sine. Så mye av dette var jo litt sånn, ja, det var ikke så veldig imponerende trofast mot idealene sine. Det var rett og slett lite politisk handling og mye snakk og drikking,
og kanskje mest av alt dyrking av egen individualisme. Og som ordtaket sier, så hadde de det nok mest i kjeften. Videre så skal vi til den karakteren som jeg har latt meg mest fascinere av i denne gruppen. Og det er da Oda Lasson, som hun het, før hun ble gift. Her ser vi henne i en utfordrende bluse, som det står under bildet. I en datidens stilig, veldig trange korsettbluse. Hun kom jo da fra en borgerlig og kultivert familie. Mormoren hennes var rett og slett fyrstinne fra det russiske tsarveldet. Faren var regjeringsadvokat, og de kom fra en sånn tung embetsmannsslekt. Så dette er liksom slutten av 1800-tallets kulturelite. Og neste bilde her så ser vi Lasson-løkka i Grønnegata, som ligger rett bak slottet. Hvis når jeg skulle google det i dag og finne dette bildet, så er det rett og slett et rehab. Et hjem for alkoholikere i dag, og det er jo litt tragikomisk da. Hun vokste opp i dette huset med 9 søsken, en stor familie, og denne regjeringsadvokatfaren hennes tiltrakk seg jo veldig mye spennende mennesker, det var masse kunstnere, akademikere og politikere, og det var alltid fest og sang og musikk, og et sånt, man ser for seg et sånt skikkelig livatt, morsomt hus å vokse opp i. Men så dør moren til Oda tidlig 40-årene, og da etterlater hun seg jo rett og slett 10 barn. Og Oda gifter seg da en måned etter. Da var hun 21 år gammel, som høres ungt ut i dag, men på den alderen, den tiden var ikke det sånn veldig, veldig ungt. Hun gifter seg da med en 8 år eldre forretningsmann, som heter Jørgen Engelhardt. Dette var et sånn klassisk fornuftsekteskap fra denne tiden. Han var en høytaktet forretningsmann, og hadde gode utsikter, og liksom, han her var et bra catch for den flotte Oda, som kom da nettopp fra et sånn kultivert hjem og med en god familie. Så dette var en sånn vinn-vinn-situasjon for begge parter. Hun sikret seg en økonomisk fremtid, og han fikk liksom tilgang til liksom kultiverte kretser. Så dette var et veldig klassisk sånn fornuftsekteskap. De fikk 2 barn, men Oda kjedet seg ganske fort. Hun hadde nok et sterkt ønske om hva et sånn type ekteskap skulle bringe henne. Hun var liksom vant til liv og røre i Lasson-løkka, og sikkert opplevde masse spennende mennesker, og ønsket kanskje å lage et sånn type liv selv, men så så hun jo det at her i dette forholdet var det lite kjærlighet, det var lite passion, og hun kjedet seg rett og slett. Og ut fra brev og sånn, så er det lite kjærlighet, og seksuallivet beskriver hun ja, gjerne som litt ubehagelig, og noe man gjør da av plikt. Men så skjer det at han her, Engelhardt, går konkurs. Og det setter i gang en stor reaksjon, for Oda ble rett og slett så sveket og følte seg så bedratt, at hun da var utelatt fra dette her, og de blir rett og slett separert etter 2 års ekteskap. Og dette er ikke vanlig, for altså i 1880 så var det ca. 10 skilsmisser i året, gjerne litt mindre. Og det som var er at det å gå konkurs på denne måten var rett og slett så stor skandale, at Oda fikk full backing fra familien sin, fordi at det var så skamfullt at hun skulle sitte der igjen med en sånn bankerott mann, heller enn at det var mer skamfullt å bli hos en bankerott mann enn å ha skilt seg. Så det sier jo litt om hvor viktig denne økonomiske delen var. Så hun gikk rett og slett fra han. Neste bilde vi ser her er etter Østen for sol og Vesten for måne, som er malt av Christian Krog. Og her ser vi da Oda og hennes 2 barn. Hun reiser rett og slett fra han, tar med seg barna og flytter inn i en egen leilighet, som er et ganske sånn, et moderne valg. Og starter da sitt nye liv. Og Oda hadde malerambisjoner. Dette var jo ikke så veldig uvanlig. Når vi ser sånne gamle Jane Austen-filmer og sånne ting, så ser vi jo gjerne at kvinner sitter og broderer og syr og spiller på piano, og de er veldig flinke til veldig mye. Men de skulle være kreative og holde på med dette her, men ikke som levebrød. Det var liksom no, no, no.
Så faren hennes hadde vi sagt at ja, du må gjerne begynne å male, men har du talent, da får du ikke lov. Og det sier jo litt noe om disse holdningene til hvordan kvinner skulle forholde seg til hjemmet, og gjerne være sånne flotte, skjønne vertinner og underholde litt og sånn, men ikke mer enn det. Og Oda, hun trosser rett og slett disse formaningene, og begynner i malelære. Og her ser vi neste bilde, Oda, gjenmalt av Christian Krogh. Fotografi heter det. Her sitter hun og ser på et lite bilde. Christian Krogh var kommet tilbake fra Paris. Han var kjent som Skagen-maler på denne tiden, men hadde dårlig råd, så han startet rett og slett en malerskole for kvinner. Og det her Oda begynner, og året etter så er hun gravid, for å si det sånn, og det oppstod fort et forhold mellom de. Barn utenfor ekteskapet var jo fortsatt uhørt på denne tiden, så de dro på en sånn studietur til verdensutstillingen i Antwerpen i Belgia, hvor de rett og slett fødte lille Nanna, som hun het, og da ble hun da satt til fosterforeldre frem til ekteskapet mellom de var i orden igjen. Da kunne de hente henne tilbake. Men Oda har rett og slett startet sitt nye liv. Hun er en privilegiert kvinne først og fremst, fordi at hun hadde jo familien sin i ryggen stort sett. Nå var det jo litt sånn der å bli sammen med Christian Krogh. Han hadde litt sånn frynset rykte i noen kretser, men samtidig framstod han ganske sånn, han var ganske borgerlig og ja, det var nok kanskje ikke det verste. Men hun fikk mye hjelp til barnepass, for eksempel. Så hun kunne reise og male og leve. Og det virker som dette forholdet til Christian Krogh framstod som ganske inspirerende, for hun utvikler seg veldig som maler i disse årene, og debuterer rett og slett på høstutstillingen i 1886. Og her ser vi dette bildet Oda har malt ved Kristianiafjorden, japansk lykt heter det. Og stilen hennes skiller seg litt fra nettopp Christian Krogh og de naturalistiske tankene. For Oda er overraskende upolitisk i kunsten sin. Hun lager liksom stemningsbilder, som vi ser her. Det er symbolisme og japansk mal og kunst som hun gjerne tar opp i bildene sine. Og de ser disse lyktene, eller den lykten vi ser her, det går mye igjen. Neste bilde vi ser heter Aftenposten. Og som vi ser med dette bildet, så er det liksom et sånt impresjonistisk øyeblikksbilde, et sånt stillbilde på en måte. Og var på en måte med sin stil, så var hun rett og slett med på å videreføre den nyromantikken stilen av stemningsbilder her i Norge. Neste bilde er et av mine favorittbilder av Oda. Her ser vi at Christian Krogh rett og slett har malt henne på paletten. Det er veldig fint. Og hun er, jeg synes hun er litt sånn tankefull og skjønn her. Men Oda blir rett og slett da med i denne bohemkretsen. Og hun ble selvfølgelig godt tatt imot i denne lille gjengen. Hun var jo liksom den perfekte kvinne for disse her. Hun var kunstner, hun var alenemor, hun var liksom den perfekte bohem, sant? Hun hadde snudd ryggen til det borgerlige og levde sitt liv som moderne kvinne i et kjærlighetsforhold med Christian Krogh. Og med en gang denne skilsmissen var offisiell, så ble de gift. Hun var omsvermet og respektert, beundret, og hun skal ha hatt en sånn fantastisk utstråling og et voldsomt temperament. Så vi ser jo det at dette miljøet blir veldig kreativt for henne, og først og fremst kunstnerisk, men også seksuelt, som jeg kommer tilbake til senere. For nettopp denne tanken om frigjøringen og det å snu ryggen til det borgerlige og dyrke sin egen frihet, det hjalp jo henne rett og slett gjennom denne skilsmissen. For man kan jo tenke seg at det var mye snakk og sladder i disse kretsene. Og hun var rett og slett den første kvinnen på Grand Café. Det var ikke vanlig at kvinner ble med på disse plassene. Men hun spankulerte inn og tok sin plass, og ble da en slags sånn ledestjerne for de andre kvinnene som fulgte etter. Det virker også som hun nesten ble en litt sånn slags morsfigur for mange av de litt sånn forsoffne mennene i denne gruppen. Og det var veldig mange som var forelsket i henne. Sommeren før bryllupet med Krogh,
så starter hun rett og slett en affære med Hans Jæger, Krogs beste venn. Og dette hører vi jo betyr dramatikk. Christian Krog fikk raskt vite om dette her, og begge truet med selvmord. Om hun ikke valgte han, men hun valgte Krog. Og dette skulle jo prege stakkars Hans Jæger resten av livet, for han var for evig ulykkelig forelsket i Oda. Som jeg nevnte tidligere, så hadde jo han dette sterke ønsket om at alle skulle skrive romanen om sitt eget liv. Men de tok det enda takk. De skulle rett og slett skrive hver sin versjon av denne affæren og dette trekantdramaet. Ganske sprøtt, men sånn skulle det være. Christian Krog, han trakk seg, fornuftig kanskje, eller han skjønte vel at dette her ble kanskje litt for drøyt. Mens Oda skrev og skrev, men endte opp med å brenne manuskriptet sitt, som han gjerne gjorde i dramatikk på denne tiden. Men Hans Jæger, han skrev, og han skrev intet mindre enn 3 bind om dette forholdet da til Vera, som han elsker så inderlig. Og dette her er jo da sånne brevromaner, hvor han da gjengir brev mellom han og Oda. Og der er det er ganske utleverende greier, så vil jeg virkelig anbefale dere å ta en titt på. Første bind er Syk kjærlighet. Der er det virkelig avslørende intime detaljer, som kan være ganske morsomt selv i dag. Og Oda synes jo ikke dette her var noe særlig gøy, for hun hadde jo... Her kom kanskje litt denne her borgerligheten hennes fram igjen, for hun skjønte jo at dette her var som folk kom til å lese, og familie, og nei, dette var liksom... egentlig litt pinlig for henne. Men hun måtte liksom være tro til bohemenes bud om at dette måtte ut i lyset. Her kunne ikke ting holdes skjult. Men dette forholdet mellom Hans Jæger og Christian Krog, det var jo da selvfølgelig ødelagt for alltid. For Oda kom rett og slett imellom dem. Og som jeg nevnte, så kan man jo tenke seg hvor mye sladder og dramatikk det var. Og Oda tilbrakte jo mange år i Paris, for eksempel. Det kan man jo på en måte godt forstå. Vi skal se litt på Oda da som en sånn femme fatale, som hun gjerne har fått litt rykte på seg for å være. Hun var jo da, ble jo da gift med Krog, og i utgangspunktet så var jo dette et kjærlighetsforhold, men det virker som det ble mer til et sånt fornuftsekteskap, for de forble gift frem til hans død. Men hun hadde for eksempel liksom, var samboer med Gunnar Heiberg i 3 år i Paris. Og, så det var mye sånn... De må ha hatt en slags sånn, avklaring på ting her, virker det sånn. Jeg tenker at det er ikke så interessant å grave i forholdene. Det er absolutt masse å grave i, så det er man fullt mulig til å gjøre. Men jeg tenker at det er litt mer interessant å se på hvor mye kunst som faktisk kom ut, som måtte være basert på henne som karakter og hennes livsførsel. Først og fremst så ser vi henne som karakter da i Krog sine bilder, og ikke minst i Hans Jægers utleverende romaner. Her kommer det i hvert fall fram. Så var det en annen av disse bohemene som het Jappe Nilsen, som var en 10 år yngre dikter og forfatter. En av Edvard Munch sine beste venner. Han skriver rett og slett romanen Nemesis, den klingende titelen. Han hadde også et forhold til Oda. Og i denne romanen så handler det da om en ung dikter som har en affære med denne Tora, som har barn og er gift med en litt sånn gammel, sur mann. Og i tillegg så har hun også en affære med hans beste venn. Så her skjønner vi, her var det åpenhet og fritt fram. Og han også skal visst ha vært ulykkelig forelsket i henne. Her ser vi et bilde av disse to, Jappe Nilsen og Oda. Det er et fint sitat fra denne romanen Nemesis, hvor denne Tora sier så yndig: «Vet du det at alle som er glad i meg får det vondt? Ja, det følger en ulykke med meg.» Hun så grunnene framfor seg og tenkte etter: «Jo, alle sammen. Men det er vel ikke min skyld, er det det? Aldri har vel jeg gjort dem noe vondt. Nei, aldri. Jeg kan da ikke gjøre noe med at de blir så glad i meg. Kan jeg det, Nils?»
Og dette er jo et litt søtt, søtt bilde av denne Oda, som rett og slett bare får alle til å bli utrolig ulykkelig forelsket i henne. Et annet kjent motiv, det er jo dette bildet her, nemlig Melankoli av Munch, som mange kjenner igjen. Og dette er igjen da denne unge Jappe Nilsen som skrev denne romanen, og er portrettert her da av Munch. Og anekdoten lyder at her ser vi rett og slett Jappe Nilsen sitte i dyp kjærlighetssorg over Oda en sommer på Åsgårdstrand. Så dette gikk dypt inn på den unge dikteren. Neste bilde er Dagen derpå, også av Munch. Sikkert mange som kjenner igjen dette. Her skal det visst være livsførselen da, til Oda, som inspirerte han til dette. Det er kanskje ikke et sånt veldig charmerende, men ja, Dagen derpå. Neste bilde her er Christiania Bohemen, heter det, også av Munch. Og her ser vi da Oda i midten, som en sånn, litt sånn Madonna-figur. Og rundt henne så ser vi da Christian Krogh, hennes ektemann, Jappe Nilsen, hans jeger, Gunnar Heiberg, som hun da bodde med i Paris, og hennes eksmann, første eksmann, Jørgen Engelhardt. Så dette er alle disse mennene rundt henne. Og vi ser Oda som den forførende og mennes døde blikk rundt henne. Vi må se litt tilbake på Christiania-bohemen igjen, for vi ser jo at selve grupperingen, den dør sakte, men sikkert ut. Folk giftet seg og begynte å måtte tjene penger og fikk jobber, og rett og slett ideologien døde ut, og den ungdommelige gnisten forsvant. Det var kanskje livet som tok over på et eller annet vis. Men vi ser jo det at det er disse karakterene vi gjerne kommer tilbake til, det er nettopp Oda, og det er hans jeger, Christian Krogh, og så ikke minst selvfølgelig Munch. Selv om han var litt i utkanten av denne gruppen, så var han viktig med å dokumentere de, nettopp å male de, og kan på en måte vise oss bilder fra hvordan det var. Men hva er det med denne Oda Krogh som gjør henne så myteomspunnet, og hva er det vi liksom vender tilbake til? Jeg tror jo mest av alt at det er det at hun framstår som en utrolig moderne kvinne i en ganske konservativ og borgerlig tid. Hun brøt normer og søkte kjærlighet på en ganske radikal måte. Og vi hadde jo en sånn ganske stor Oda Krogh-renessanse på 80-tallet, det var før min tid, men da tok Ketil Bjørnstad dette opp igjen og skrev blant annet romanen Oda, som absolutt anbefaler å lese. Så et veldig fint portrett av henne. Og han skrev også han laget en helt fantastisk plate som heter Leve Patagonia, som rett og slett er en slags sånn kollektiv, det er nesten som en musikal om Christiania-bohemen, bare på plate. For her henter han fram forskjellige karakterer fra perioden. Oda synger sin sang, og hans jeger synger sin sang om ønske om å lage et eget bohemland. Og det er en fantastisk fin plate som jeg virkelig anbefaler dere å høre på. Oda som kunstner er også viktig å trekke fram, fordi at hun var rett og slett en dyktig maler, og mange av bildene henne står seg veldig godt selv i dag. Og vi ser det at selv om ikke hun var noe politisk i kunsten sin, og dyrket dette naturalistiske som veldig mange andre i hennes krets gjorde, så er det mye mer lengsel og kjærlighet og vemod i hennes malerier. Og de er virkelig verdt å ta en titt på. I likhet med da Christiania-bohemen, så var hun opptatt av denne individuelle frigjøringen, heller enn liksom, kvinnekamp. Hun var ikke en kvinnesakskvinne og hadde ikke noe spesielt til overs for det. Det var hun liksom ikke interessert i. Hun var mer en individualist og ville heller dyrke sitt eget. Altså, hun ville være en fri kvinne. Hun ville ta sine egne valg og ha sin egen økonomi, og så hun var jo mer en sånn forkjemper for en sånn type praktisk kvinnekamp da, om man kan si det, at hun var feminist i sine valg, men kanskje ikke uttalt.
Og hun, nettopp fordi at hun brøt samfunnets kvinnerolle så brutalt, både som mor og hustru, dette var jo kjemperadikalt. Hun sto jo hardt imot samfunnets sladder og samfunnets blikk, og vendte rett og slett ryggen til nettopp denne borgerlige bakgrunnen sin, og må nok ha offret ganske mye for å få leve dette livet hun ønsket å leve. Men det var viktig for henne å leve i sannhet, og elske og leve fritt, og dyrke kjærligheten, som hun da virkelig gjorde. Hun brøt virkelig grensene for en moderne kvinne, og vi kan jo i hvert fall si at hun ble en foregangskvinne for nettopp denne kvinnelige seksualiteten, hvor vi ser at hun åpnet veldig opp en ny tanke om hvordan også kvinner kunne ha forskjellige forhold og andre typer relasjoner enn kun et ekteskap. Og jeg tror nok at hun vil leve videre som myte og bohemens mest interessante kvinneskikkelse. Dette bildet vi ser her er jo veldig kjent, et veldig flott portrett av henne i denne røde drakten, som er da Oda av Christian Krohg, som er et veldig flott, veldig vakkert og flott bilde, som sier jo veldig mye om hennes sånn livsbejaende, sterke holdning og skjønnhet og modighet. Og, ja, hun framstår virkelig som en bauta på dette bildet, tenker jeg. Jeg tror det er fint å ta med oss disse historiene videre. Det kan fortelle oss mye om utviklingen, nemlig av ja, både kunst og seksualitet, ikke minst, og hvordan noen har gått foran og kjempet noen kamper som nok har vært krevende for de enkelte. Og så kan jeg bare si det at hvis man er interessert i videre lesning, så nevnte jeg både denne boken av Ketil Bjørnstad, Oda, men det finnes også da på Nasjonalbibliotekets nettsider på bokhylla.no, kjempefantastisk arkiv, og her finner du da alle disse romanene, blant annet Albertine og Jæger sine utrolig utleverende bøker om Oda, Syk kjærlighet begynner det med der, og så denne Nemesis som jeg nevnte, den finnes også der, og så er det ikke minst denne Halvor Fosslis store bok om Kristiania-bohemen for deg som har lyst til å grave videre i denne perioden. Så her er det virkelig verdt å ta en titt på kildematerialet der, hvis dere vil lære enda mer. Og så må jeg bare takke for at du så på, og så ønsker jeg dere alt godt videre. Takk for meg.